Hallo igjen, ja. Og som nevnt i går, så var det to tekster jeg ønsket å dele med dere nå. I går så var det jo Matteus 9, vers 1-8. Den finner du fremdeles på kilden, og du finner på nådeordet på YouTube. Teksten i kveld, det er Romerne 1, 18-32, og jeg har satt en titel over den. Guds åpenbaringsmidler. Naturen og sønnen. Men før vi leser den, så fortsetter vi å be. Herre Jesus, vi takker deg for ordet ditt igjen. Takk at det er det samme i dag som det var i går, og det kommer til å forbli det til evig tid. Det kommer aldri til å rokkes av noe. Gi oss nåde til å se det, Jesus, i denne verden hvor alt omskiftes hele veien, hvor ingenting står fast. Og så ser du alt det som vi rokker over å tro i dag. Vi ber om at du bevarer oss i ditt dyrebare navn, ved din hellige ånd og ved ditt hellige ord. Amen. Og da leser jeg Jesu navn fra vers 18. For Guds vrede åpenbares fra himmelen over all ugudelighet og urettferdighet hos mennesker, som holder sannheten nede i urettferdighet. For det en kan vite om Gud ligger åpent for dem, for Gud er åpenbart det for dem. Jeg tenkte, står det, altså skrevet. Så det er ikke Herren som har holdt noe tilbake, men det er menneskets uvilje overfor Herren som kommer til uttrykk i dette, altså. De vil være noe selv, men ender som vi leser lenger ut i teksten, mens de ga seg ut for å være vise, ble de dårer. For hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet, har vært synlig fra verdens skapelse av. Det kjennes av hans gjerninger for at de skal være uten unnskyldning. For enda de kjente Gud, æret eller takket de ham ikke som Gud. I stedet ble de tomme i sine tanker, og deres uforstandige hjerter ble formørket. Mens de ga seg ut for å være vise, ble de dårer. Og de byttet bort den forgjengelige Guds herlighet mot et bilde, en avbildning av et forgjengelig menneske og av fugler og firbente dyr og krypdyr. Krypdyr, jeg tenkte. Så lavt kan mennesket falle på sin flukt bort fra Gud, altså. Derfor så overga Gud også dem i deres hjertes lyster til urenhet, til å vanære sine legemer seg imellom. De byttet bort Guds sannhet mot løgnen og æret og dyrket skapningen fremfor skaperen. Ligner det på vår tid? Kan du spørre? Han som er lovprist i evighet. Amen. Derfor overga dem Gud dem til skammelige lidenskaper. Deres kvinner byttet om det naturlige samliv med et som er imot naturen. På samme vis forlot også mennene den naturlige omgang med kvinnen, og brant i sitt begjær etter hverandre. Menn drev skammelig utukt med menn, og fikk på sin egen kropp den straff de fortjente for sin forvillelse. Og ettersom de ikke brydde seg om å eie Guds kunnskap, overga Gud dem til et udugelig sinn, så de gjør slik som ikke sømmer seg. Altså denne nærmest totalt moralske oppløsning på det seksuelle området som vi ser i dag. Mennesker er ikke klar over hvor farlig og ødeleggende dette i virkeligheten er, altså. Både for samfunnet og den enkelte, de tror det fører til frihet. Og så taler ordet videre her, hva konsekvenser det får for mennesket etter hvert. Å slippe disse kreftene løs. De er fulle av slags urett, umoral, griskhet, ondskap, fulle av misunnelse, mordlyst og strid. Svik og falskhet, de ble ryktemakere, baktalere, gudshatere, voldsmenn, overmodige, storskrytere, oppfinnsomme til ondt, ulydige mot foreldre, uforstandige, upålitelige, uten naturlig kjærlighet, ubarmhjertige. De kjenner godt til Guds rettferdige dom at de som gjør slik fortjener døden. Likevel gjør de ikke bare slik selv, men de holder også med dem som gjør det. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen.
Det er jo nærmest som om jeg må få puste ut og ta en lengre hvil etter å ha lest dette her. Ikke sant? Det er uendelig trist å lese. Tror du disse menneskene kan sørge for et fredfullt, godt og rettferdig samfunn? Ja, det skjønner du jo at det ikke blir resultatet. Du kan ofte høre det hjernedøde argumentet religion er årsaken til alt ondt. Alt ondt, liksom. Intet unntatt. Hva tenker de med da når de sier sånt? Det er klart religion kan misbrukes og er blitt misbrukt også, selvfølgelig. Men er altså konklusjonen deres den at om vi blir kvitt religion, så har vi nærmest paradisisk tilstand på jord? Det er jo det jeg må spørre dem om. Da har de ikke fulgt godt med i timen. Noen av de verste regimene verden har opplevd har jo vært gjennomført ateistiske. Og det har vært i vår tid. Ikke mange hundre år tilbake. Ikke for tusen år siden. Men nå i vår tid. Og de eksisterer fremdeles. Noen av dem. Vi kan jo bare nevne Sovjet og Kina, vi kjenner jo til dem. Som har stått for et folkemord på rundt 100 millioner mennesker av egne uskyldige folk. Se for deg det havet av mennesker. Hva med Nordkorea, Kambodsja, Vietnam? Er det slik de vil ha det altså? Det har jo vært gjennomført ateistiske samfunn. Og du fra ulykken og Guds ords innflytelse blir borte i et samfunn. Her leser vi om Guds åpenbaring gjennom skapningen i motsetning til hans åpenbaring til frelse gjennom Jesus Kristus. For det en kan vite om Gud ligger åpent for dem, for Gud har åpenbart det for dem, står det. Dette hører vi ellers lite om. Og det står videre hva som er åpenbart for hans usynlige vesen, både hans evige kraft, og hans guddommelighet har vært synlig fra verdens skapelse av. Det kjennes av hans gjerninger for at de skal være uten unnskyldning. Altså den usynlige Gud synliggjort gjennom skapningen. Han åpenbarer seg i og ved den, står det. Men heller ikke denne åpenbaring vil mennesket se også. Det er sannhet dypest sett at mennesket ikke vil se denne åpenbaring. For sannheten er den at mennesket ikke vil ha noen Gud. Det vil selv være Gud, altså den øverste på stigen. Vil det i det hele tatt ha noen Gud, så må det være en som det har skapt seg selv. Som er sånn passe. Noen autoritet vil ikke ha over seg. Ingen absolutt sannhet. Fordi det jo vil få konsekvenser, det skjønner de jo. Ja, vi skjønner det. Hva er sannhet, sa Pilatus, da han ble stilt overfor sannheten Jesus Kristus. Slik forsøkte han altså å komme utenom, og slik vil mennesket egentlig ha det. En skodde hvor ingenting kan sies å være helt klart. Så får det leve uberørt av Gud, eller deres gudsforhold får ikke større konsekvenser enn hva de selv legger opp til, ikke sant? For ingen kan jo vite noe helt sikkert, da. Så det viker, vi ser det jo så tydelig i vår tid, ikke sant? Hvordan alt arbeider på å bryte ned autoritetene i samfunnet. Og dette får også følge for forholdet til Guds ord. For mennesker vil ikke ha noe bånd på seg. Men leve ut sitt eget uten noe hinder, og ikke minst uten skamfølelse. Så det viker i grunn bevisst utenom den åpenbaringen altså. En kvinne, hun går og plukker noen blomster i hagen, setter en vase på bordet, så kan hun sitte og beundre dem, for de er jo så fine, ikke sant? Men hun ser ikke skaperen i dem. Selv om det er han som er åpenbart. Men sannheten er jo den at mennesker ser skaperen i skaperverket, men de vil ikke ta konsekvensene av det de ser. Det er det Guds ord taler om her, i denne teksten. Her kommer altså synden og fordervelsen i mennesket for dagen frem i lyset.
Men så det de som sier, ja, men det jo så mye ondt og stygt i naturen også. Ja, men det bekrefter jo bare Guds ord sannhet enn mer. Det skjedde et fall med mennesker som dro med seg hele den øvrige skapning. Så den ikke fullkommen lenger, som den var i det første hvor Gud sier om det han har skapt, at det såre godt, altså alt vel. Han sier ikke det lenger, men han altså å se i den naturen allikevel. De fleste du måtte komme på å spørre ville si, ja visst, det må jo stå en skaper bak dette. Det faktisk de fleste som mener det ennå. Jeg kjenner altså det, men hva gjør de med det? Hva gjør de med det? Som regel ingenting. Det ansporer dem altså ikke til å søke denne skaperen, men tvert imot, desto klarere det blir, desto mer fortrenger de det, later som om de ikke ser. Blinder seg selv, rett og slett. Alt fordi det vil få konsekvenser for deres liv å ta det inn over seg. Derfor, for enda de kjente Gud, leste vi her, æret eller takket de ham ikke som Gud, i stedet blir de tomme i sine tanker, og deres uforstandige hjerter ble formørket, og de byttet bort den uforgjengelige Guds herlighet mot et bilde, mot noe det ikke var liv i, altså. Noe mennesker hadde laget selv. Her åpenbares det altså at dette er tale om en bevisst handling. Mennesket vet hva det gjør, for som det står her i vers 20, det kjennes av hans gjerninger for at de skal være uten unnskyldning. Vi regner gjerne ikke-kristne for å være aldeles i mørket, og på et og sett vis er det jo sant. Det åndelige mørket er jo totalt. Men det er de altså ikke. Ja, i enhver sammenheng, Gud har nemlig ikke latt dem alldeles i mørket. Ikke engang de som aldri har hørt ordet latt alldeles i mørket. Han er åpenbart for dem av sine gjerninger, som de kan se. Men Guds frelse er jo ikke åpenbart i naturen altså. Kun dette at han til. Og det står i Romerne 2,16 at hedningen skal dømmes etter loven i sitt eget hjerte, og det må jo bli dom. Det blir ofte sagt det at den får gjøre så godt den kan, og så får det være med det. Men det nettopp det som aldri skjer, du gjør aldri så godt du kan, vet du. Du handler ikke helt og fullt i samsvar med den erkjennelse som du til enhver tid har, som du skal dømmes etter det. Da du fortapt, det kan jeg si det og nå allerede. Så det behøver du ikke lure på engang hvordan det går der til sist. Det kan du få vite nå. Du fortapt. Det nettopp dette som blir til en så tung dom at du vet hva godt du skulle gjøre, men du gjør det ikke. Tenk bare på det en faktisk har mulighet til å gjøre, gi til de fattige, nødlidende. Til Guds rike så sjelen måtte bli frelst, kunne du strengt tatt ikke gitt mer altså? Kan du si at du rein her? At du har gjort så godt du har kunnet? Virkelig? Hva har du så brukt storparten av pengene dine på da? Blir du funnet skyldig? Den som blir funnet skyldig på dommens dag går fortapt, som kjent. Det er ingen vei utenom det. Og nå må jeg si allerede nå at jeg skyldig. Altså jeg fortapt. Om jeg skulle bygge på det. Det bør vel minne hverandre på nå da, ikke sant? Og det kan du være viss på at den dagen det ingen som krangler med Gud. Men må gi ham rett i den dom han feller, altså. Jeg tjente fremfor alt meg selv. Det var sannheten her. Også når jeg gjorde godt, var det for min egen skyld, for å døve samvittigheten, for å bli rettferdig, sole meg i mine gode gjerninger, og så videre. Altid noe som har med meg å gjøre. Og som skal bedre min situasjon, altså. Men den dagen det for sent å innse sannheten. Herren taler altså til oss her i tiden,
Og da det spørsmålet om hva det får virke hos oss. Noen tar dette innover seg og tar dommen, gi Gud rett. Andre gjør det absolutt ikke, men søker å bukte seg utenom på den ene eller andre måten. Komme utenom denne dommen også. Slippe å ta den innover seg. Og jeg må tenke på det bedrageriske hjertet, hvordan jeg kan gi Gud rett i en sak, men kun for å slippe unna, for å kunne fortsette som før. Forsøker å bedra til og med Gud også. Sånn er vi mennesker. Vi gjør det gjerne helt ubevisst til og med, for det er vår natur å være sånn. Det må ofte mange runder til før en møter denne berømte veggen. Det vil si at en møter seg selv som den en virkelig er, uten sminke. Og en får altså se at det var bare mine egne veier jeg for vill på. Nå er det ikke noe pynt, nå er det ikke noe maske som kan skjule dette lenger. Nå er det totalt avkledd. Det kom en dag i patriarken Jakobs liv da han måtte svare sant på Herrens spørsmål. Hva heter du? Hva er ditt navn? Hvem er du egentlig, Jakob? Da var Jakob kommet til veis ende i sitt lureri. Jeg er Jakob, sier han. Bedrageren betyr det. Luringen, svindleren. Den dagen fikk hans kjød en knekk i denne kampen med Gud. Han haltet siden livet ut på hoften. Som et tegn på det. Han var blitt avslørt, trukket fram i lyset, og han ga Gud rett, og hør nå, og seiret ved det, står det. Det gjør du også. Du aner altså ikke hvilken nåde du er gjenstand for når Herren begynner å avsløre din synd. Du kjenner bare ubehaget, kanskje til og med skrekken ved det, fortvilelsen ved det. Men det er nåde over nåde. Det er for å føre deg dit at du ser hvor totalt i behov av denne Guds frelse, du, ikke Jesus Kristus, du egentlig er. Og så vil han låse deg fast der i dette lyset, så du kan leve i gleden i Herren resten av livet, tross alle gjenvordigheter. For du har sett Herren, du har sett hans frelse. Tror du så at du og jeg får beholde kjødet intakt? Nei, ikke på himmelveien. Jeg har fått et nytt kjød, Jesu kjød. Det gjelder et hvert troende menneske, enhver som har måttet ta sin tilflukt til Jesus, på sitt eget konkursbo, har fått et helt nytt kjød å regne med, nemlig Jesu Kristi kjød. Og hva skal jeg med det? Jo, jeg har sett mitt eget og hva det duger til. Skal jeg inn i Guds rike, så må jeg ha noe nytt, noe annet. Slik som Jakob fikk et nytt navn fra den dagen, Israel. Og hvorfor fikk han et nytt navn? Jo, fordi han fra da var en ny skapning i Kristus Jesus. Den velsignelse han ba om og som han fikk, det var Abrahams velsignelse, som han jo etter fødselen for så vidt hadde del i, men som han ikke hadde fått åndelig del i. Jeg slipper deg ikke uten du velsigner meg, sa han til Herren, vet du. Du kjenner kanskje denne fortellingen om striden der ute ved Jabboks vadested, hvor Herren kom og kjempet med han. Han ble født på ny den dagen, Jakob. Det var en annen ånd, Jakob, fra den dagen av. Men så er det de som ikke bøyer seg, som ikke tar noen dom. Mennesker som holder sannheten nede i urettferdighet, står det her. Det er det som skjer altså. Dersom du og jeg tror at denne verdens barn er så uvitende som vi ofte kan få inntrykk av, ja, da kjenner du mennesket dårlig.
De jeg kjenner langt mer enn du og jeg forstår. Gud alene vet det. Det spørsmålet hva denne erkjennelse får virke hos dem, altså. Holder de sannheten nede i urettferdighet, eller bøyer de seg inn under denne sannhet som blir åpenbart for dem? Det spørsmålet. Men sannheten kommer til dem. De går til en tid, og så overgis de til det de helst vil ha, nemlig synd. Tenk det. Det får forferdelige konsekvenser. Overgitt til et sinn som inte duger, uten dømmekraft, med andre ord fortapt, famlende i blinde, famlende i mørke, ser ikke et trinn videre på veien, vet ikke hvor de går, snubler til sist og faller, inn i den evige fortapelse, inn i det evige mørket. Det sier Guds ord. Det ikke mange prester og predikanter som sier det i dag, men Guds ord sier det fortsatt. Det skal være klar over. Og det det vi skal stå for. Hva da med samfunnet og folket vårt i dag, kan vi spørre? Det ser jo ikke lyst ut. Men nå vi altså enda gjenstand for Guds nåde. Du har kanskje hørt Guds ord i mange, mange år alt. Ikke bare en åpenbaring gjennom skapeverket altså, men den høyeste åpenbaring, klare ord fra himmelens Gud, har du vært gjenstand for? Har du fått virkeomvendelse? Har du fått virke at du har sagt synd og verden farvel? Har du fått drive deg til Jesus? Eller holder du sannheten nede i urettferdighet? Forsvarer du synd? Egenrådigheten? Adresserer du ordet du hører til andre i stedet for å selv ta det til hjertet? Ja, så også Jesus skjult for deg, den sanne Jesus. Ikke fordi du en synder og har all denne synd. Som en sa, du velkommen til Jesus med det alt sammen, men fordi du velger det. Du lar kjødet få seire, og det vi leste i teksten her, i teksten, vår, vers 23 og 25, et øyeblikk, med dette her, altså, du står overfor og velger, altså, det er ikke dette at du, det er nødvendigvis bevisste valg, men det er altså dette her at du lar kjødet få seire, lysten, og det vil synd, alltid, noe annet enn hva Gud vil. Det vil tilbake til Egypt, til trellehuset. Så forkaster det Kanans land det som fløt av melk og honning, eller som vi leste her i teksten vår, vers 23 og 25, og de byttet bort den uforgjengelige Guds herlighet, mot et bilde, en avbildning av et forgjengelig menneske, og av fugler og firbente dyr og krypdyr. De byttet bort Guds sannhet mot løgnen, og æret og dyrket skapningen fremfor skaperen, han som lovprist i evighet. Amen. Altså, de fulgte altså Evas, den fallende Eva, den fallende Adam. Det det vi leser om her. De byttet bort Guds sannhet mot løgnen. Det var jo nettopp det de gjorde. Når Satan kom til dem der i hagen, så forførte han dem altså. Da valgte de hans ord i stedet for det ord de hadde fått fra Gud. De trodde djevelen mer enn Gud. Trodde han som en løgner fra begynnelsen av, altså. Og som den som forfører hele verden, som det står. Og i den tid som vi lever i, så kan vi ikke si
med klare ord alle mulige ting og hva som kommer til å skje og så videre. Men vi skjønner jo at det et eller annet alvorlig som på gang nå. Og som Jesus sa, djevelen kastet ned her i stor vrede altså. Og det jo det som kan synes når du ser ut av verden alle de ting som skjer. At vi går inn i en aller siste tid. Men enda lyder evangeliet. Kom til Jesus. Han har sonet dine synder. Han har båret alt som kunne stenge deg ute fra Guds rike. Det finnes ingenting i ditt liv som kan hindre deg å nå himmel og salighet så lenge Jesus har betalt hele prisen. Hør du det? Så la det synke inn, for det det som gitt deg til redning. Går ikke an å fikse på deg, vet du. Du har sikkert gjøre det. Menneske menneske, kjød kjød, ånd ånd. Men kom til Jesus med det. Lev i sannhetens lys. Nå skal du se at du har med en levende frelser å gjøre. En levende Guds sønn. Amen. Ja, Herre, vi takker deg for det. Det enda mulig å komme til deg. Enda står denne døra vi åpen for oss. Den har du åpnet med ditt eget blod, din smerte og lidelse. Men du lukker ikke den igjen for den som kommer til deg, det har du lovt. Takk at det enda står fast, det. Amen.